av mitt hjerte at mennesker skal finne ut sin verdi I Gud. Bare vit dette her. Vit dette her. Vit dette her. Du elsket av Gud. Det eneste du trenger å vite. Hei, velkommen til denne undervisningen I dag og på bibelundervisning.com og på nettbibelskolen.com. I dag så skal jeg ta opp et tema som et ganske vanskelig tema å snakke om. Det ikke et lett tema å snakke om. Jeg vet ikke om faktisk om veldig, veldig mange som har på en måte hatt undervisning, konkret undervisning på det. Jeg har ikke hørt så mye om det. Det mulig at jeg har ikke vært I alle kirker rundt omkring, men det ikke snakket så mye om egentlig dette emnet. Fordi det et veldig sånn følsomt emne, og når man begynner å ta det opp, så kan det være mange følelser I sving. Og dette et tema som handler om dette med skilsmisse, og dette med gjengifte. Og at man kan gifte seg på nytt igjen og så videre, skilsmisse og gjengift og så videre. Men jeg vet at det veldig mange der ute som har mange spørsmål rundt dette her, og som kanskje som føler at det et vanskelig tema å ta opp og snakke om. Og hvis du ikke har vært I en situasjon, så det kanskje bra å vite litt om dette temaet likevel. Og så kanskje du kan hjelpe noen, kanskje du kan være til oppmuntring for noen som har gått igjennom disse tingene. Og uansett om du har opplevd det eller ikke, så vil jeg anbefale deg å lytte på denne undervisningen og få med deg denne undervisningen. Jeg tror den veldig viktig for deg og for de rundt deg. Jeg tror at det mer og mer et aktuelt tema også, dessverre så det. Og mitt ønske det at det skal bli mindre av det. Ikke at det skal bli mer skilsmisse og så videre og sånt noe, men så la meg bare si det helt fra begynnelsen av at min hensikt med den undervisningen er ikke å si at bare lev som du vil og du kan ha skilsmisse, gjør ingenting og bare ja, det spiller ingen rolle dette, det sånn, vi lever under nåden, så det spiller ingen rolle om vi skiller og gifter oss og så videre. Det ikke det jeg sier og ikke det jeg ønsker å formidle gjennom den undervisningen, men jeg ønsker heller ikke å bringe fordømmelse. Jeg ønsker heller ikke at folk skal sitte igjen og føle at de mislykkede kristne, og så videre, fordi man kanskje har vært igjennom en skilsmisse, og fordi man har opplevd at livet har gått I stykker, og så videre. Men jeg ønsker å være en oppmuntring. Jeg håper at denne undervisningen kan være en oppmuntring for deg. Hvis du har vært igjennom de tingene, så håper jeg virkelig at denne undervisningen kan være en oppmuntring, og det det som nå hensikten med denne undervisningen, å oppmuntre deg. Ikke å gi deg fordømmelse, og ikke komme med en moralsk pekefinger heller, men det heller ikke å si at ikke ta ekteskapet på alvor. Jeg tar virkelig ekteskapet på alvor. Siden sist gang jeg tok opp video, så har jeg faktisk gifta meg. Og jeg har vært gift nå i 9 måneder. Og jeg har et godt ekteskap. opplevde at det å være gift er en veldig god ting. Og så jeg tror på ekteskapet, og jeg tror på at ekteskapet noe som Gud stiftet for at det skulle vare livet ut. Men dessverre så en del små kanskje ikke opplever det, at det varer livet ut, men det var det som var Guds hensikt med ekteskapet. Og at det var noe som skulle vare livet ut. Og som sagt, når jeg trekker frem dette temaet, så det ofte at det veldig mange følelser som kommer opp. Og kanskje noen kommer med en sånn morals pekefinger og trekker frem noen skriftsteder som virker fordømmende, eller det kan også være mennesker som opplever disse følelsene som skam og skyld og så videre, fordi de har denne erfaringen at de har blitt, at ekteskapet deres har gått I stykker, og at det har blitt skilt og så videre. Så det ofte det som de følelsene og de tingene som kommer opp, ofte ved fordømmelse, kanskje det med andre mennesker som fordømmer dem, fordi eller de føler seg som annenrangs kristne, eller de opplever ofte skam og skyld, og de opplever en del negative følelser når dette temaet kommer opp. Det derfor kanskje det en del som ikke ønsker å ha, når de kommer inn på denne undervisningen I dag, så tenker de at det har jeg ikke lyst til å høre på, for det noen sånne negative følelser der som kommer opp. Enten om det skam eller skyld eller fordømmelse, og så videre. Det noen av disse følelsene kommer veldig ofte opp når man snakker om dette temaet. Og som sagt, så det et tema som jeg har holdt meg litt unna. Kanskje nettopp på grunn av dette her. At det veldig mange følelser som kommer opp, og det vanskelig, et vanskelig tema. Det et vanskelig tema å snakke om. Og så har jeg holdt meg litt unna det.
Og jeg føler at jeg ikke helt kunne forklare veldig godt det som Paulus sier og det som Jesus sier også. Før jeg har kanskje ikke tenkt så mye gjennom det, fordi det har ikke vært aktuelt for meg kanskje heller. Det kanskje noe av det også, at det har ikke vært aktuelt for meg. Så derfor har jeg ikke tatt opp. Men det hjalp meg en del når jeg begynte å se dette temaet, og ta opp dette temaet, så hjalp det meg å se det ifra det vinkelen som jeg vet at Gud ønsker at vi skal se det ifra. Ikke fra en vinkel av fordømmelse og skam og skyld og så videre, men en vinkel som der Gud ønsker, der det hele handler om, er fellesskap. Og det handler om et kjærlighetsforhold til Gud, og det handler om et forhold til hverandre, og det handler om en Gud som ønsker gjenforening, det handler om en Gud som ønsker å lege brutte hjerter, og så videre. Og lege det som har gått i stykker, og sette sammen det som har gått i stykker. Og Jesus kom for å sette de sønderbrutte hjerter i frihet, eller han kom for å lege de som har et sønderbrutt hjerte. Og hvis du har vært igjennom en skilsmisse eller noe sånt, så ønsker han å lege det hjertet. Han ønsker å lege deg. Og det hjalp meg og veldig mye å se det gjennom det lyset gjennom. Det jeg har undervist de siste fire årene egentlig, om dette med spesielt om Guds nåde og hvem vi er i Kristus og så videre, det har hjulpet meg i veldig stor grad til å se dette emnet også på en ny måte, som jeg kanskje ikke så før. Og det er også viktig å se dette gjennom hvordan en far vil se på sine barn, for eksempel. Og hvis jeg har et barn, og jeg har faktisk to barn, jeg har blitt faktisk stefar ganske nylig, jeg ble det i sommeren 2016, og så vil jeg egentlig mine barn det aller aller beste. Jeg ønsker det mine barn det aller aller beste. Og jeg ønsker å være en god far for mine barn, for mine stebarn også. Så ønsker jeg, og mine to døtre, stedøtre, så ønsker jeg å være en god far. Og hvis de blir såret, hvis noen sårer dem på skolen, eller hvis noen sårer dem, så ønsker jeg å hjelpe dem, så ønsker jeg på en måte å gjøre sånn at på den måten de blir såret, så ønsker jeg å lege dem. Jeg ønsker å være med og gjenopprette, jeg ønsker å være med og hjelpe dem. Og jeg ønsker å støtte dem. Og hjelpe dem, og prøve å gjenopprette og ønske det beste for dem allikevel, selv om kanskje de selv var skyldige i det som skjedde. Så ønsker jeg likevel å være en god far, og ønsker å være med og støtte dem, og prøve å gjenopprette og prøve å hjelpe dem. Og ønske det den beste. Jeg vil ønske dem det beste. Og selv om vi mennesker, vi er ikke perfekte i forhold til Gud, så er vi onde egentlig i forhold til Gud, egentlig på mange, mange måter, i hvert fall vår oppførsel, så kan være ganske mange ganger onde i forhold til Gud. Og våre tanker har ikke blitt fornyet på mange måter, så derfor gjør vi feil ting. Vi er ikke perfekte i våre handlinger her nede. Og jeg tror ingen av oss vil komme til å bli det her nede. Men selv om vi ikke vil gjøre ting perfekt, så har vi en perfekt far. Og når vi som ikke er perfekte ønsker å gjøre gode ting mot våre barn, hvor mye mer vil ikke da Gud som bor i himmelen hjelpe sine barn? Og det er viktig å tenke gjennom det. Hvor mye mer? Hvor mye mer vil ikke Gud hjelpe dem som roper til ham? Dem som ber ham? Hvor mye mer vil ikke Gud hjelpe dem? Jeg leser om det der for eksempel i Matteus 7. Der Jesus snakker litt om dette her, faktisk. At selv de som er onde vet å gi sine barn gode gaver, hvor mye mer vil ikke den himmelske far gjøre det? Det var også veldig lett, når det kommer til dette temaet, så er det veldig lett å ta skriftsteder ut av sin sammenheng. Og kanskje slå hverandre litt i hodet med dem. Og fordømme hverandre med dem. Spesielt når vi kanskje ikke har opplevd det, eller vært i samme situasjon selv, så er det veldig lett å slå hverandre i hodet med skriftsteder. Hvis du kanskje har hatt et perfekt ekteskap, eller du er single, og du har på en måte, det er derfor kanskje ikke jeg har tatt opp dette temaet så veldig mye heller, for jeg har vært single før, og jeg er ganske nylig gifta meg. Og det er veldig lett å dømme. Dømme andre som har kanskje vært igjennom en skilsmisse og sånne ting, og dømme dem for det. At de ikke klarte å holde sammen, og de skulle holdt sammen til døden skilte dem ad, og så videre. Og det kan være lett å stå på utsiden og dømme, når man ikke har vært igjennom det selv. Og når man ikke har vært i samme situasjon. Og så ser vi kanskje bare svart og hvitt.
Og så ser vi noen skriftsteder, og så tar vi noen skriftsteder ut av sin sammenheng, og så slår vi hverandre I hodet med dem. Og vi ser kanskje bare I henhold til lov og regler. Ikke utifra forhold, et forhold, og utifra nåde. Og det veldig mange kristne som allerede har dømt de som har giftet seg på nytt, for eksempel. De har fordømt dem til en fortapelse allerede, de som har giftet seg på nytt. På grunn av noen skriftsteder. Men dette I henhold til Guds karakter? Sanne karakter? Husk også at loven som du finner I Gamle Testamentet, den loven som ble gitt til Moses, den ga ikke det sanne bildet av hvem Gud og er. Den loven gir ikke et godt bilde av hvem Gud egentlig er. Det Jesus som ga et bilde av hvem Gud ikke loven. Loven aldri ment som et bilde av Gud, hvem Gud egentlig Det eneste som Gud vil dømme deg egentlig utifra, hva har du gjort med Jesus Kristus? Hva har du gjort med ham? Det det eneste som vil dømme deg egentlig. Hva har du gjort med ham? Alt det andre egentlig uvesentlig på en måte. Det hele handler om et forhold med ham. Og hvis vi alle kan få et godt forhold med ham, så vil også vår ekteskap bli bra, og vår ekteskap vil ikke gå I stykker. Og det det som ofte feilen, at vi blitt programmert feil, og loviskhet kanskje den tingen som kanskje I størst grad med på å splitte mennesker, og som faktisk med på kanskje å splitte ekteskap også, faktisk loviskhet. Det derfor jeg går så mye mot loviskhet. Og jeg tror at det å se Guds nåde, det å se Guds kjærlighet, det vil være med på å føre sammen ekteskap. Det vil være med på å styrke ekteskap. Det vil kanskje være til og med være med på å gjenopprette ekteskap. Og det viktig å se Bibelen utifra at det handler om et forhold. Det handler om at Gud elsker oss, at han har elsket oss først og så videre. Og se den utifra Guds nåde. Det veldig, veldig viktig. At vi gjør det. At vi ikke bare loviske på ting. At det her, Paulus sa dette her, Jesus sa dette her, og så tar vi det ut av sin sammenheng. Ja, Paulus sa en del ting opp, Jesus sa også noen ting. Men vi må se det I sin sammenheng, og vi må se det utifra det hele bildet. Ikke bare dra noen ting ut av sin sammenheng, og jeg kommer tilbake igjen til det. Men det viktig at vi ikke slår hverandre I hodet med loven. Og loven ga aldri det sanne bildet av hvem Gud Jesus, han brøt loven. I tillegg til Moseloven så hadde jødene, de hadde laget masse andre lover I tillegg til dem også. Og jeg ikke 100%, jeg har ikke studert dette her veldig godt, så akkurat det her, om akkurat det står I Moseloven, om at det ikke kunne sanke aks og så videre på sabbaten, men det var en del ting som Moses sa I loven, som de ikke kunne gjøre på sabbaten. Og fariserne og så videre, de hadde dratt det egentlig mye lenger enn det som Moseloven egentlig sa. Men Jesus han brøt noe av loven, den loven som fariserne hadde satt og så videre. Men han brøt for så vidt også Moseloven på et punkt. Fordi Moseloven sa at en kvinne som var grepet på fersk gjerning I hor skulle bli stenet. Og Jesus som var uten synd, han kunne ha tatt den første sten og kastet den der på henne. Og stenet denne kvinnen som ble grepet på fersk gjerning I hor. Det var egentlig Moseloven. Så Jesus konkret egentlig, han holder ikke helt Moseloven på den måten. Fordi det handler om et forhold. Nå sier jeg ikke at du skal gjøre opprør mot lov og så videre, men nå sier jeg ikke det. Og Jesus han oppfylte den loven for oss også. Jesus gjorde alt perfekt egentlig. Han gjorde det. Jesus oppfylte alt for oss. Men du vet at Jesus, når han gikk her nede, så var han ikke sånn der, veldig spesifikk på dette her, at ja, du kan ikke gå så mange skritt på sabbaten og så videre. For han visste at det handler om et forhold. Han gjorde ikke noe umoralsk, men sånn, Gud, Jesus gjorde ikke det. Og han oppfylte det for oss. Han gjorde ikke en synd, han gjorde ikke en synder. Men han følte ikke Moseloven heller til punkt og prikke. Jeg vet ikke om du ser forskjellen på det. Jeg håper du forstår meg på det her. Jeg skal ikke gå så mye inn på det her, for det er liksom litt det er liksom ikke ut, tatt litt ut av sin sammenheng.
Men det viktig at vi ikke ser svart-hvitt på ting. Det det jeg skal prøve å finne fram til. Og prøve å få det til å se. At det ikke så svart-hvitt av og til. At ja, denne kvinnen, ikke sant? Jesus, de brakte denne kvinnen som var grepet til fersk gjerning i jord til Jesus. Og fariserne tenkte svart-hvitt. At denne kvinnen er grepet til jord. Hva skal vi gjøre med henne? Hvis vi må fordømme denne, vi må stene denne kvinnen. For hun har begrepet på fersk gjerning i jord. Men Jesus tar ikke opp en stein og stener denne kvinnen og sier at ja, det stemmer det. I forhold til i Moseloven så må vi gjøre dette her, så vi må gjøre det. Så vi gjør det. Husk det. At Jesus kunne ha stenet denne kvinnen fordi hun var grepet på fersk gjerning i jord. Men han gjorde det ikke. For det handler om et forhold. Han ønsket at denne kvinnen skulle få opp et forhold med sin himmelske far. Og at hennes sønderbrutt hjerte også skulle bli lekt og så videre. Så Jesus var ikke svart-hvitt i forhold til dette her. Det var ikke det at Jesus tok lett på synd og sa at det ikke var en synd. Det er noe annet, ikke sant? Jesus sier ikke at nei, denne kvinnen har ikke gjort noe synd. Nei, det sa han ikke. Jesus sa videre at gå bort og synd ikke mer. Så Jesus sa veldig klart at dette var en synd. Men Jesus fordømte ikke denne kvinnen, men han tilga. Det er tilgivelse. Det er nåde. Og det er det hele handler om. Ja, det håper jeg det jeg skal frem til. Det jeg skal prøve å komme frem til her. Så håper du ser dette bildet. Og før vi går videre, så og kanskje blir enda mer sint på meg, så får noen tenke kanskje at Tora er kanskje en sånn forkynner som tar lett på synd. Og kanskje på ekteskapet også, at han ikke tar ekteskapet så nøye. Og han oppfordrer til lovløshet og billig nåde og så videre. Jeg har hørt om det. Jeg har hørt noen sånne uttrykk som heter supernåde, eller et eller annet sånt, eller billig nåde, eller hypergrace, eller et eller annet sånt. Hypernåde. Og jeg vet ikke hva det er for noe egentlig, men jeg er veldig hyper på nåde, for eksempel. Og jeg vet ikke hva billig nåde er heller. Men det er kanskje noen som misforstår nåden. Det er en annen ting. Jeg tror det er veldig mange kristne som har misforstått nåden på mange måter. Og jeg skal ikke gå inn på det, men jeg tror at det er en del som har misforstått nåden. Men jeg tror ikke det er noe som heter billig nåde, eller noe sånt, eller noe hypernåde, eller et eller annet sånt. Men la meg bare si dette her også, 100%, at jeg ønsker at du skal vite at jeg 100% er for ekteskapet. Jeg tror 100% på ekteskapet. Jeg tror at det er det som Gud har skapt oss til. Han har skapt oss til at to personer skal leve sammen livet ut. At mann og kvinne skal leve sammen, og at de skal leve sammen livet ut. Og det er jeg tror på. Det er det som er Guds originale plan. Det er Guds originale plan. Så har denne verden messet ting opp, og vi selv har gjort ting som har gjort at ting har gått i stykker og så videre. Og denne verden er messed up på mange måter. Men det er Guds originale plan, det er det som Gud ønsker at jeg skal å bringe oss tilbake til. Også når det kommer til ekteskapet, så ønsker han å bringe oss tilbake igjen til det. Det er det han ønsker å gjenopprette det. Men vi gjenoppretter ikke det med en moralsk pekefinger, og vi gjenoppretter ikke det med å komme med fordømmelse og så videre. Men vi gjenoppretter det ved at vi starter og begynner å se hvem vi er. Hvem han vi er skapt til å være. Hvem vi i sannhet er. Hvem vi har sannhet skapt til å være, og så videre, og hva som er Guds hensikt, hva som er Guds gode hensikt, og at vi gjenoppretter tanken på hvem Gud er. At Gud, han er en god Gud. Han ønsker å gjenopprette ting som de originalt skulle være. Og Gud ønsker at ekteskapet skal være for to personer, en mann og en kvinne, hele livet ut. Dette er Guds vilje, det er hans ideal, det er Guds ønske, det er hans ønske, hans sterke ønske, det er hans sterke vilje, og det aller beste for oss, og for den familien som vi stifter. Skilsmisse er ikke Guds ønske eller vilje. Og det er ikke fra Gud. Skilsmisse er ikke fra Gud. Og det er 100%, det kan jeg si 100%, at skilsmisse er ikke fra Gud. Det er ikke Guds vilje, det er hans ønske. Og jeg håper at jeg har sagt dette klart nok, og at du ikke misforstår meg på det. Jeg vet at det er få ting som skader oss mer, og ikke minst for barn som er involvert, hvis barn er involvert også, som dette med skilsmisse. Hvis barn er involvert, så er det få ting som skader oss mer. Skader barn, det skader oss selv, det skader andre. Og selv for et samfunn så er det nedbrytende.
Skilsmisse nedbrytende for et samfunn. Og så derfor er Gud imot skilsmisse. Derfor jeg imot skilsmisse. Men selv om jeg imot skilsmisse, betyr det at jeg imot de som skilt. Og de som har opplevd det. Nei, på ingen måte. På ingen måte. Du må prøve å skille dette, disse to tingene. Jeg er motstander av skilsmisse. Men jeg får de som skilt. Jeg får de som har vært igjennom den prosessen. Og de vanskelige tingene. Og det samme Gud også. Gud imot skilsmisse. Men Gud, han for de som skilt allikevel. Han elsker dem allikevel. Han ønsker å gjenopprette. Han elsker dem. Han ønsker at de skal få oppleve hans kjærlighet på nytt igjen. Og han skal se, at de skal se at de fremdeles elsket av ham. Til tross for ting har gått i stykker. Og kanskje ting har vært din egen feil også. Men på tross av det, så ønsker han å gjenopprette. Og han ikke imot deg. Han ikke imot deg som person. Men han imot dette her med skilsmisse, fordi det så ødeleggende. Så, men på ingen måte så Gud imot deg. På ingen måte så Gud imot deg. Det skal du vite. Det må du vite. At på ingen måte Gud imot deg. De som har opplevd skilsmisse og sliter ofte med skyld og skam og fordømmelse og avvisning og knuste hjerter og så videre, troen på seg selv, tillit til andre, disse tingene noe som de sliter med. Og vår oppgave som kristne og medbrødre og søstre i Herren, for å bruke det uttrykket, det ikke å komme med en fordømmende finger til de. Å komme med en moralsk pekefinger og liksom si at ja, du har messa det til for deg selv nå. Liksom. Kanskje vi ikke sier det direkte ut, men ofte så kan de som har vært igjennom skilsmisse, de ofte skyr kristne. De ofte drar seg vekk ifra en menigheter. Og grunnen til det nettopp at de har opplever ofte en litt sånn en holdning som sånn nedlatende til dem. De tenker at de ikke perfekte kristne. De fikk det ikke til. Det liksom second grade kristne på en måte. Det på en måte sånn andre klass kristne. De ikke så bra som oss. Så klapper vi oss på skuldrene og sier at ja, jeg har det ganske bra, jeg har fått det til. Min kone har det, jeg og min kone har det bra, og vi er perfekte. Ikke sant? Det alltid noen som har noen perfekte ekteskap, ikke sant? Det noen der ute som perfekte, det ikke det? Og noen ganger så kan vi tenke det at vi har fått det til. Vi har fått det til ganske bra. Men tingen at ingen av oss perfekte. Ingen av oss får det til 100% perfekt heller. Men det ofte slik at disse menneskene som såret, som har opplevd disse tingene, de ofte skyr andre kristne. De skyr menigheten. De forsvinner vekk fra menigheten. Fordi de føler fordømmelse. Spesielt hvis de da skulle kanskje finne seg en ny ektefelle. Og nå snakker jeg om egentlig det som noe hovedtingen jeg snakker om her, sånn mennesker som har blitt skilt, og som kanskje gifter seg på nytt igjen. Og det noe som kanskje, hovedtingen som jeg kanskje vil ta opp i denne undervisningen, egentlig det. De som har vært skilt, og som gifter seg på nytt igjen. Og der den vedkommende parten fremdeles i livet, der ikke den død. Så jeg kommer til å faktisk snakke litt mer om akkurat det. Men ofte så dette her. Det ofte en holdning i menigheter rundt omkring. Og dessverre så det slik. Og kanskje du kan gjøre en forskjell på det. Men å åpne opp for de som har opplevd disse vanskelige tingene. Og hjelpe dem. Og kanskje du kan være med på å hjelpe dem. Så at ikke de opplever det, opplever dette her, at de blir på nytt på en måte blir avvist, på nytt på en måte opplever å bli såret, opplever å bli avvist og så videre, på grunn av skilsmisse. For de som har opplevd, hvis du har opplevd en skilsmisse, så du ikke en annen rangs kristen. Du ikke en sånn dårligere kristen enn andre. Det finnes ikke noen klasseskille når det kommer til å være kristen. Vi alle på samme nivå. Det ikke klasseskille i den kristne verden.
Og dessverre så det slik I mange, mange menigheter, og dessverre mange kristne som slik. Når vi legger oss under loven og tenker at jeg perfekt, og jeg har fått det til, og jeg har fått så noglunde I hvert fall, så det lett å slå oss på bryst og tenke at jeg har det bra. Men han nede I veien der som har skilsmisse bak seg, og opplevd, han har rotet det til for seg selv, da. Han har finnet seg en ny kone og så videre, og han vil vi ikke se her sånn, for han en sånn annenrangskristen. Han blir sikkert skilt igjen, og vi dømmer kanskje vedkommende for det han har gjort. Og vi kanskje har en dømmende holdning til de som har skilt seg. Og da veldig mange av de som har skilt seg, som føler rett på dette her også, at de et mislykket kristne. De fikk det ikke til. Så de føler at de en mislykket kristne, de annenrangskristne, og de mislykket kristne, og de fikk det ikke til. Og så kommer de kanskje I en menighet, og de får kanskje høre dette her, at de må leve alene resten av livet sin. Den vedkommende fremdeles ikke død, så må de leve alene resten av livet. Du kan ikke gifte deg på nytt igjen også. Og for hvis du skulle gifte deg på nytt igjen, så ville du leve I synd, og sannsynligvis ende I helvete. Og ikke bare det, men du ville ta med deg den som du gifte deg med også, ned I helvete. Fordi du gjorde en synd, og du tok med deg en annen inn I den synden også. Og det ofte noe av budskapet man hører noen steder. Og noe av det man kanskje får litt inntrykk av noen ganger. Det ikke, du hører det ikke sånn direkte alltid. Men det ofte litt sånn I bakgrunnen der, sånn så ligger det der. Jeg må bare si det før jeg går videre også, at jeg snakker litt av erfaring. Jeg har aldri vært gift før. Jeg har bare vært gift en gang, og jeg har tenkt å holde det ekteskapet resten av livet ut også. Det min hensikt, og jeg ønsker det. Men hun jeg gift med, har vært gift en gang før. Så derfor så dette temaet aktuelt for meg også. Det derfor jeg begynner å ha tatt opp dette temaet. Fordi det her har vært aktuelt for meg også. Og jeg har møtt en del holdninger rundt omkring, blant kristne også. Så ting ikke sagt, det alltid direkte. Noen direkte, noen sier ikke ting direkte. Men det noe av det de sier, at ja, vel, hvis du gifter deg med henne, siden hun har hatt en mann før, så lever hun I synd, og du lever I synd. Og du vil havne I helvete. og det en veldig hard dom å komme med. Da ser man svart hvitt, og da ser man ut ifra lov. Jeg veldig overbevist om det. Da ser man ikke ut ifra... Jeg skal forklare litt om hva som bakgrunnen for min kone også, og hvorfor hun gifte seg på nytt og så videre, eller hvorfor hun... Eller hun hadde faktisk ikke planer å gifte seg på nytt, men hvorfor ting ikke stykker og så videre. Jeg skal ta litt av hennes historie. Og du må se Guds hjerte I dette her. Du er nødt til å se forbi lov og se Guds hjerte. At Gud for mennesker, han for gjenopprettelser, han for at knuste hjerter kan bli lekt og så videre. Han for det. Og du nødt til å se forbi sånn svart-hvitt kristendom, håper jeg på en måte. Og se forbi det, og se på at det handler om forhold. Nå sier ikke det at det kanskje noen som misforstår meg her, som han nå tenker at jeg snakker om at jeg ikke skal, at man skal ta lett på synd og så videre. Jeg snakker ikke om det. Jeg snakker ikke om at vi skal ta lett på synd. Men noen ganger så må vi se menneskene, og ikke bare lov. Vi må se menneskene. Og se deres situasjon, og se på hele bildet. Vi kan ikke bare dømme et menneske utifra det vi kanskje ser på 5 minutter, bare ser et menneske. Så kan vi ikke bare dømme det menneske. Men vi må se det hele bildet. Og tenk deg også dette scenarioet, at vedkommende, hun gifte seg med en person som hun kanskje ble forelsket I, og kanskje gifte seg alt for fort, sannsynligvis gifte seg alt for fort, og følte følelsene sine, og så videre. Men etter hvert som hun gifte seg, så oppdaget hun at denne personen var en psykopat, som misbrukte henne, kanskje ikke fysisk, men kanskje verbalt, over flere år. Som verbalt snakket ned til henne, som verbalt misbrukte henne på mange måter. Kanskje hun aldri slo henne, eller noe sånt, eller gjorde noe ulovlig sånn, I forhold til loven, men han misbrukte henne verbalt.
Og kanskje på utsiden så virket ikke det som det var noe feil. Kanskje ikke andre så det. Og at det egentlig bare pågikk hjemme. At det andre mennesker de så ikke hele bildet. At denne personen var virkelig en psykopat. Og kanskje han visst misbrukte henne daglig over flere år. Men en dag så tok hun motet til seg og klarte å skille seg fra denne psykopaten. Men så får hun høre av noen kristne at hun aldri igjen kan gifte seg på nytt. Og har dømt til et liv i singel resten av livet hvis ikke denne psykopaten dør først. Først, hva vil hun føle mot sin tidligere mann, når man hører sånt, egentlig? Hun ville sannsynligvis blitt enda mer bitter. Og håpe på at denne personen ville dø. Det er nesten som å oppfordre til mord, egentlig. Og kanskje folk har pågått... På grunn av dette her, så er det kanskje folk som har gjort mord til og med. Jeg vet ikke. Men kanskje folk har, at det har vært en unnskyldning, eller noen som har brukt det som en unnskyldning for å faktisk ta liv av andre mennesker. Og det er jo en synd igjen, da. Men det er på en måte til å oppfordre til mord. Og jeg vet at vi snakker om dette, ja, vi må tilgi, det er viktig med tilgivelse og så videre, det er det. Men det er vanskeligere mange ganger enn du tror, å gi slipp på de følelsene og de tingene. Det er vanskeligere enn du tror. Og vi kan si det med munnen at ja, vi har tillit og så videre, men det nede i hjertet så er det vanskelig å gi slipp på den bitterheten og så videre. Og spesielt da hvis man kanskje møter en ny person som virkelig er en god person, og som kanskje elsker vedkommende, og som vil være en god mann, og kanskje de har barn også for denne personen. Men på grunn av denne psykopaten så må hun leve single resten av livet. Og jeg tror ikke det er Guds hjerte. Jeg tror faktisk ikke det er Guds hjerte. Vi kan se svart-hvitt, og vi kan på en måte trekke noen skriftsteder ut fra Bibelen og ut fra Nytestamentet også, ut av sin sammenheng, og dømme mennesker. Men jeg tror likevel ikke det er riktig å gjøre. Jeg tror likevel ikke det er slik Gud ser på det. For det er egentlig å bli straffet for noe en synd som en annen person har blitt gjort. Det gjelder for så vidt utroskap og sånne ting også. Kanskje du er den uskyldige parten i det. Og så er det noen kristne som sier at nei, du må leve single resten av livet på grunn av den synden som den personen gjorde. På grunn av den feilen som den personen gjorde, så må du leve single resten av livet. Så må du lide på grunn av deres synd resten av livet. Er det riktig? Er det rett i forhold til Guds hjerte? Er det slik Gud tenker? Jeg bare stiller noen spørsmål egentlig. Er det riktig at den vedkommende skal da leve resten av livet uten noen som kan forsørge, noen som kan hjelpe, noen som uten på en måte... Er det riktig? Og hvis noen person velger det, så er det ok. Du er fri til å gjøre det, fri til å ikke gifte deg igjen. Og hvis du synes det er det beste. Men hvis du har et ønske, og hvis vedkommende har et ønske om å gifte deg på nytt igjen, så tror jeg faktisk ikke det er en synd og en feil. Og jeg skal komme hit tilbake til dette her, jeg skal snakke mer om dette her. Og jeg tror kanskje neste gang skal snakke litt om min kones historie. Min kone er faktisk fra Myanmar. Hun er ikke norsk, men hun er fra Myanmar. Og mens jeg tar ut dette her sånn, så er jeg faktisk i Thailand også. Og vi jobber sammen i Thailand. Og noe i vårt hjerte er å gjenopprette mennesker. Det er å hjelpe mennesker som har et sønderbrutt hjerte. Det er å hjelpe mennesker som har opplevd mange negative ting. Som har opplevd at mennesker har gått ifra dem. Som har opplevd at de er kanskje ensom, enslige mødre. Og det er kanskje opplevd at flere av dem har opplevd, sjanfolket som jeg jobber blant, har opplevd at har hatt mange ekteskap bak seg. Men jeg har ikke funnet hva som er kjærligheten. Og vi ønsker å hjelpe dem. Vi ønsker å være med på å hjelpe dem. Så at de kan få et gjenopprettet liv. Det er det som er mitt hjerte, og det som er vårt hjerte. At vi ønsker å gjøre dette sammen. Og jeg håper at du ønsker å være med meg i dette her. Og ønsker å se at mennesker skal bli gjenopprettet. Det er det som er hensikten. Det er det som er på Guds hjerte. Han ønsker at mennesker skal bli gjenopprettet.
at de skal få oppleve glede, at de skal få oppleve fred her nede også. Ikke bare en gang I himmelen. Vi kan kanskje oppmuntre hverandre med himmelen, men Gud ønsker at vi skal få liv, ha liv her nede også. Ha liv og liv og overflod her nede også. Ikke bare en gang I himmelen. Ok, neste del så skal jeg snakke litt om min kones opplevelse, og min kones opplevelse egentlig, når det kommer til dette her. Og ja, jeg skal gjøre det. Så Gud vil signe deg. Kom tilbake og videre og lytt til denne delen og denne undervisningen om dette med gift og gjengift. Og så videre. Gud vil signe deg. I dag så ønsker jeg egentlig bare å komme med en kort oppmuntring og kanskje en oppfordring til deg som lytter til undervisningen min. Kanskje på bibelundervisning.com eller på nettbibelskolen.com. Og egentlig utfordringen går litt ut på dette her, om du ønsker å støtte denne undervisningen og denne nettbibelskolen og så videre, og bibelundervisning.com. Og jeg har egentlig fått veldig mange gode respons tilbake på at mange mennesker har fått lov til å oppleve at undervisningen har fått betydd veldig mye for veldig mange. Og jeg har fått mange gode vitnesbyrd på det, både I Norge og egentlig her ute, der som jeg jobber faktisk I Thailand. Så og jeg har fått lov til å se at mange menneskers liv har blitt forandret og så videre. Og mitt hjerte at mennesker skal finne ut sin verdi I Gud. Finne sin verdi I han som skapte dem. Hvem som skapte dem egentlig. Og at de skal finne ut hvor høyt Gud elsker dem og så videre. Det virkelig mitt, det ligger meg virkelig på hjertet at mennesker virkelig skal finne ut av det. Finne ut at Gud elsker dem og at de verdifulle og at de skapt I Guds bilde. Og at de skal bli kjent med han. Gjennom Jesus Kristus så ønsker jeg at de skal bli kjent med han. Så det mitt hjerte. For jeg tror virkelig at nordmenn trenger å vite hvem Gud virkelig For det har vært veldig mange løgner om hvem Gud Og det jeg ønsker å fortelle, det om hvem Gud og at Gud en god Gud. Og det det jeg ønsker virkelig å fortelle om. Så skulle du ønske å støtte meg I dette her sånn, så bruk dette kontonummeret som jeg skal si nå. Og som du ser på skjermen her sånn nå. Og det kontonummeret du kan bruke, det dette her. Det 97 10 27 46 7 8 7. Så det dette kontonummeret du kan bruke. Og hvis du usikker på det jeg sa nå, så ta en titt på bibelundervisning.com også, og der finner du dette kontonummeret. Og hvis det noe som annet som du ønsker å kontakte meg med I forbindelse med, så følg deg fri til det. Og hvis det noe konkret du ønsker å støtte meg med til, så gi meg så konkret en mail på det. Og du kan gi meg bare se på tore@bibelundervisning.com. Så Gud velsigne deg.